Torstein Olsen tilsynelatende en helt vanlig ung mann. Men det bare på overflaten. Torstein bærer nemlig på en mørk hemmelighet. Jeg jo egentlig bare han Torstein fra Kvæfjord. Men i de siste årene så har jeg også vært en annen person. Hun Tordis. Torstein føler at han en gammel dame fanget i en ung manns kropp. Han har holdt Tordis skjult for venner og familie helt frem til nå. Jeg har jo nå levd i skjul som gammel dame i snart 8,5 år, og jeg føler jo på mange måter at livet mitt en løgn. Jeg og bestemor hadde jo alltid et veldig godt forhold, og vi satt jo og snakket med henne i flere timer. Vi kunne jo høre på, den samme musikken, vi liker de samme kakene. Jeg så jo hvor godt bestemor hadde det, og tenkt, sånn vil jeg også ha det. Torstein lever ut drømmene sine, men det har sin pris. Det jo klart det går utover mitt liv som Torstein. Jeg ble jo blant annet arbeidsufør etter å ha gått så mye krokrygga. Så tar jeg jo en del sterke hjertemedisiner som gjør at jeg får et jævligst høyt blodtrykk. Og i tillegg så har jo privatøkonomien min gått i dass. Jeg ordnet den Riks-TV-pakken og Tordis ble hektet på Visjon Norge. Halleluja! Jeg har alltid, så har jeg alltid trivdes bedre som gammel dame enn som ung mann. Etter at vi har snakket sammen en stund, blir Torstein trygg nok til å la oss få treffe Tordis. Jeg har ikke så mye å by på, men det jo noe. Ja, det jo nå jeg føler at jeg virkelig lever, at jeg virkelig meg selv. For å føle seg mer som seg selv, har Tordis kjøpt seg en gammel trehytte som innredet med bestemorens gamle ting. Jeg har nå bodd her i hytta i noen år nå, og jeg synes det så koselig med sånne gamle trevegger og tregulv. Jeg har planer om å bo i hytta her helt til jeg blir flyttet til pleiehjem. Og jeg må jo si, jeg gleder meg jo til jeg blir flyttet til pleiehjem, for da blir jeg jo endelig akseptert for den jeg er. Selv om Torstein identifiserer seg som gammel dame, har han fortsatt noen av trekkene og interessene til en ung mann. Altså, selv om jeg og Tordis nå, så kan jeg jo gjøre Torstein ting for de. Det beste, kom til beste. Ja, beste av trygg i skåring, beste av trygg i skåring. Etter å ha levd i skjul i mange år, vil Tordis nå stå frem i håp om å treffe likesinnede. Det blir nå litt ensomt, det blir det. Det hadde jo vært koselig å slippe å drikke all kaffen alene,